Fikk svulst på hjernen etter tjeneste i Kosovo. Ba om stråleinformasjon fra Forsvaret. Fikk ikke svar. En tidligere FN-soldat frykter han fikk hjernesvulst etter å ha blitt utsatt for stråling i Kosovo. Da han tok kontakt med Forsvaret for å få informasjon, fikk han først ikke svar. Nå viser det seg at data som kunne vist om han ble utsatt for stråling, ikke er blitt tatt vare på. Djupt konsentrert. Dykkerinstruktøren i Bergen skal i vattnet for første gang etter at han ble alvorlig syk. Jeg var rimelig sikker på at jeg ikke kom til å stå, eller komme meg ut igjen når det stod på som verst. Dykker er klar! Halvannet år med trening har ladet opp til dette dykket. Vil kroppen tåle det? Ti år tidligere. Hans Bjarne i utenlandstjeneste, først i Kosovo, så i Afghanistan. Radioaktivt materiale i de utbombe områdene gjør at soldaterne bærer hver sin strålemåler. Jeg tenkte ikke så mye over det da, men vi ble informert før vi reiste ut om at det kunne være stråling. Ser vi også en svulst som sitter fortil i panneregionen, og har en størrelse, en diameter på vel 5 centimeter. Symptomer kommer snikende. Etter måneder med hovedpine og kvalme blir svulsten oppdaget og fjernet umiddelbart, akkurat i tide. Ifølge legen begynte svulsten vokse for 10 år siden, samtidig som Hans Bjarne var i områder med strålefare. Men akkurat når det gjelder stråling, så er det noe hvor vi føler at vi kan si at ja, det er en sikker risikofaktor for utvikling av hjernesvulster, enten det er i form av radioaktivt nedfall eller ikke tilsiktet stråling, kan medvirke til å danne svulster. Hva ble egentlig kroppen utsatt for den gangen? Har medsoldater blitt syke? Brev på brev til Forsvaret for å få ut data fra strålemåleren han bar rundt halsen. Men Forsvaret svarer ikke. Nei, det er for dårlig i varetagelse av oss som har tjenestegjort i flere år for Forsvaret, og ikke få tilbakemelding på henvendelsene våre engang. De første sekunder går bra. Nå skal han ned mot bunnen for å se hvordan han håndterer trykket. Går det greit med deg, Hans Bjarne? Det går veldig bra. Det går veldig bra, ja. Kosovo ved årtusenskiftet. Forsvaret sine egne målinger syner at soldaterne ikke er i områder med unormal stråling. Soldaterne får likevel personlige målere, såkalt dosimeter. Men data fra disse blir ikke lagret. Den gangen var ikke regelverket for forvaltning av dosedata på plass, og den type registrering ble ikke foretatt. Så Forsvaret kan i dag ikke si noe om hvilke soldater som ikke ble eksponert for radioaktiv stråling, og eventuelt om noen ble det. Ja, det var fint. Veldig fint. Godt å være tilbake igjen. Et perfekt gjennomført dykk. Endelig er han 100%. Nøyaktig hva han ble eksponert for, får han aldri vite. Men 31-åringen håper soldater som får uvanlige plager, tek en ekstra helsesjekk. Jeg kan ha vært en av de første, rett og slett, som kan stå frem nå og ha fått en svulst av dette. Og det må de ta alvorlig. Ja, med oss Forsvarets sanitet. Hvorfor svarte dere ikke denne mannen? Det som har skjedd her er en alvorlig svikt i våre interne rutiner. Det som skjedde her var at henvendelsen ble gjennomgått av en lege ved vår poliklinikk, og man fant at vedkommende hadde fått en helsehjelp som var nødvendig og ønskelig. Men han hadde jo ikke informasjonen han ønsket. Riktig, og vedkommende sendte da dette videre i systemet for at soldaten kunne få svar på spørsmålene han stilte. Og her hadde sviktet. Hvorfor tok dere ikke vare på data fra disse måleinstrumentene soldatene gikk med i Kosovo? Nå er det over på et felt som er utenfor mitt ansvarsområde når det gjelder tekniske saker, som det må nesten stilles til ingeniør. Men det er jo et helsespørsmål som jeg går ut fra at Forsvaret Sanitet jobber med. Er ikke dette relevante data?
Det viste seg at den risikovurderingen vi gjorde i Kosovo var å se at vi burde undersøke om det var fare for å bli utsatt for radioaktiv stråling i Kosovo-operasjonen. Derfor ble det valgt å sende ned en ingeniørstyrke sammen med den første styrken for å undersøke nettopp dette. Og det ble gjort, og man fant at dette var en mye mindre risiko enn det man hadde antatt, og man satte fokus på andre områder. Hva tenker du i dag? Du representerer Forsvarets sanitet. Burde de dataene ha vært tatt vare på? Det er slik at hvis vi ser det ut fra det risikobildet som ble vurdert, så kan man si at man ikke nødvendigvis har tapt noe ved at dataene som sådan ikke ble tatt vare på når det gjelder de personlige dosimetrene. Men i dag forteller forsvarsfolk til oss at dataene blir tatt vare på nå, lagres, registreres en gang i måneden og registreres i soldatenes helseprofil. Forteller ikke det at dere gjorde feil den gangen? Vel, nå er det slik at den risikovurderingen som ble gjort tok da stråleproblematikken på alvor. Det ble gjort vurderinger rundt dette fortløpende, og da senere ble gjort undersøkelser på om personer har vært utsatt for stråle eller hatt den type relaterte sykdommer, og der har man ikke funnet noe i vårt materiale så langt. Tar dere initiativ til en mer omfattende helsesjekk av denne gruppen soldater? Det vi gjør er at vi har etablert Forsvarets helseregister som følger med på helsetilstanden til alle som tjenestegjør i Forsvaret. Og dette registret vil gi oss de nødvendige data over tid. Takk for at du kom til Dagsnytt. Krigsveteraner må få bedre oppfølging. Det sier flere politikere etter at en FN-soldat i går fortalte si historie her i Vestlandsrevyen. Han fikk hjernesvulst etter tjeneste i Kosovo og Afghanistan, men han fikk aldri svar på sine spørsmål til Forsvaret. De har gjort en vanvittig jobb. Det går her, og så hit. Arre etter hjernesvulsten er halvannet år gammelt. Like lenge kjempet han mot Forsvaret sitt byråkrati. Måtte jeg ta kontakt med ombudsmannen for Forsvaret for å få hjelp til å purre på det. Og det gikk lang tid før jeg fikk noen tilbakemelding i det hele tatt. NRK fortalte i går historien om den tidligere FN-soldaten som ikke fikk svar da han ville ha fakta om hva type stråling han ble utsett for i Kosovo og Afghanistan. Det er så beklagelig, men det føyer seg jo inn i rekken av en rekke andre saker. Og det er jo med undring at vi konstaterer at det ikke er vilje til å besvare den type henvendelser. Det gjelder tross alt den enkeltes helse. Bare i Statens pensjonskasse venter 300 krigsveteraner på svar på erstatningsspørsmål. Uholdbart, mener Høyre. For det første så bør de sette inn ressurser på å få unna den køen av saker som ligger og venter i Statens pensjonskasse. Det andre de bør gjøre er å sørge for å sentralisere kompetansen om de skadene krigsveteraner typisk får. For det vil jo gjøre saksbehandlingen enklere. Det vil gjøre veteranenes møte med hjelpeapparatet mye smidigere. For Hans Bjarne handler det om å få svar på spørsmål om strålefare for å se om det kan ha vært årsaker til hjernesvulsten. For å unngå lang ventetid på saker i fremtiden har forsvarsministeren styrket veterantjenester med flere tilsette. Jeg vil si at vi har fått på plass veldig mye på erstatning, på anerkjennelse, på helsehjelp. Så er det alltid sånn at dersom noen opplever at de ikke får den hjelpen de trenger, så er det ikke godt nok, og da må vi sørge for å bli enda bedre. De siste dagene har flere FN-soldater tatt kontakt med NRK. De har fortalt at de har fått påvist hjernesvulst etter endt utenlandstjeneste. Det var tirsdag vi fortalte om en veteran som ikke fikk svar fra Forsvaret på hva slags stråling han kan ha blitt utsatt for i Kosovo. Dette er han Geir, og dette der, det er julafta. Og da var han kommet hjem, og da var han syk. Til våren er det 3 år siden eldstegutten døde. Hun hadde sleget seg til ro med det inntil en TV-reportasje for 2 dager siden. Men en gang så tenkte jeg på han Geir. Og jeg også har tenkt på stråling. NRK fortalte tirsdag historien om den tidligere FN-soldaten som fikk hjernesvulst, og Forsvaret som ikke lagret data fra strålemåleren han bar rundt halsen. Sønnen hennes, Geir, tjenestegjorde i Kosovo og fikk senere påvist hjernesvulst.
Ytterligere to FN-soldater har kontaktet NRK med samme diagnose. Nei, da kan jeg begynne å lure. Kanskje det var for høy maling, altså det. Nei. Dette er fellesnevneren for de syke soldatene. Opphold i utbomba områder i Kosovo. I bakken lå utarmet uran fra NATO-bomber. Et omstridt stoff som fagfolk mener kan være helseskadelig. Denne her har jeg faktisk hatt på alle de misjonene jeg har vært på. Den samme luen som jeg fikk i 28 år gammel, så har den også slitt. Den pensjonerte legen som var flere tiår i FN-tjeneste har på oppdrag fra forsvarsministeren sett på krigsveteraner sine helseproblem og mener det mangler viktig stråleinformasjon. Man mangler forskning både på store, massive langtidsstudier av folk som har vært eksponert i felten, og så mangler man grundige eksperimentelle undersøkelser av naturvitenskapelig art. Det siste ordet er ikke sagt om utarmet uran sin biologiske virkning. Forsvaret stadfester at det ikke er gjort langtidsstudier på utarmet uran, men ser likevel ingen grunn til å se sykdomstilfeller i sammenheng. Slik som situasjonen er i dag, så har vi ingen indikasjon på at noen norske soldater i KFOR-styrken var utsatt for stråling utover bakgrunnsnivå. På bakgrunn av det vi vet i dag, er det ingen grunn til å bekymre seg. Likevel, forsvarsminister Anne-Grete Strøm-Eriksen sier hun vil gå gjennom de sakene til de soldatene som NRK forteller om. Hvis det nå viser seg at situasjonen er helt annerledes, så må vi selvfølgelig gå igjennom de tilfellene som er. Og så må jo Forsvarets sanitet ta dette med videre og se forsøke å komme til bunns i de sakene. Ja, for fagfolk både i Norge og utlandet mener at det ikke er forsket nok på hva slags helseeffekt som utarmet uran kan ha hatt på kroppen. Vil nå Forsvaret gå inn og se på hva slags effekt det har hatt på sine soldater? Altså når det nå kommer flere tilfeller, så må vi jo selvfølgelig gå gjennom de sakene og gjøre en skikkelig og grundig vurdering av det og se om det er et grunnlag for å forske videre på det. For det er helt klart at for Forsvaret så er det jo viktig å komme til bunns i sånne saker. Strøm-Eriksen ber soldater om å melde fra om skader de tror har oppstått i tjeneste. Altså jeg vil jo si at hvis det er noen som har spesiell skade, så må jo de melde fra til Forsvaret. Ta kontakt med Forsvaret, Nasjonalmedisinsk Poliklinikk, med Forsvaret, og rapportere om det. Forsvaret vil sjekke tidligere FN-soldater opp mot helseregistret for å se om unormalt mange har fått kreft. Også flere andre tiltak blir satt i verk etter våre reportasjer om soldater med hjernesvulst. Krigsveteraner med to fellesnevnerer, Kosovo og hjernesvulst. Bare en av de to er i live, og denne veka reiste han et stort spørsmål. Hva har da gjort det? Hva har jeg blitt eksponert for? Det skal fagfolk nå se nærere på. 3500 norske menn og kvinner tjenestegjorde i Kosovo. Flere av dem har fått hjernesvulst. I dag iverksetter Forsvaret følgende tiltak. Forsvaret sitt helseregister blir koblet mot sivile helseregister for å se om det er overhyppighet av sykdom. Informasjon skal innhentes fra allierte i Kosovo. Og veterantjenester øker bemanningen og utvider åpningstider for vakttelefonen. Tøffe tak med flagget på brystet. Men her var også annen risiko, som sterk forurening og radioaktivitet. Og i bakken lå utarmet uran fra NATO-bomber, et omstridt stoff fagfolk mener kan være helseskadelig. Det siste ordet er ikke sagt om utarmet uran sin biologiske virkning. Derfor vil veteranene ha en mer omfattende kartlegging, slik Forsvaret gjorde i etterkant av et annet utenlandsoppdrag. Ut fra det som nå kommer tilbake til Forsvaret, så må man kanskje gå i gang med en større undersøkelse. Noe à la Gulfkrig-undersøkelsen, hvor veteranene som har vært ute i disse forskjellige kontingentene i Kosovo, blir tilskrevet alle sammen, og så kan de da melde tilbake til Forsvaret. Generalmajor Robert Mood, er det aktuelt å gjøre en større kartlegging av Balkan-veteranene på samme måte som veteranene fra Golfkrig?
Det er ingen undersøkelser per i dag som tyder på overhyppighet i sykdom hos disse veteranene. Men helt siden jeg som sjef i 99 sto foran unge norske kvinner og menn og dro til Kosovo og ledet disse ungdommene, så har jeg vært opptatt av et førevar-prinsipp. Det vil si at er det steiner som kan snus, så skal vi snu på de. Og det er det vi gjør nå også, når det gjennom mediereportasjer er skapt grubben for noe man må se nærmere på, så skal vi snu de steinene og se om det ligger noe under de. Den gangen i 1999, var du redd for stråleskader da? Jeg var ikke redd for stråleskader. Etter den første Gulfkrigen så var det mye fokus på bruk av denne type ammunisjon. Så det gjorde at dette diskuterte vi nøye før vi dro ut, og vi informerte om det. Jeg var faktisk mer redd for miljøutfordringer, miljørisiki, for eksempel støvet fra de store kullkraftverkene i Kosovo. Hvorfor setter dere i gang disse tiltakene? Det henger sammen med at Forsvaret ønsker å tar veteranene på alvor i praksis. Det vil si at uansett hvor det kommer opplysninger fra, som tyder på at her kan det være noe, ut fra et førevareprinsipp, så skal vi snu de steinene. Derfor har vi besluttet i dag å holde Forsvarets helseregister opp mot andre relevante helseregister og se om det er avvik som vi da må gå videre med tyngre undersøkelser på. Har soldatene grunn til å være urolig? Soldatene våre skal glede seg hver dag over at de har gjort en fantastisk innsats på våre vegne, og de har ingen grunn til å bekymre seg. Jeg personlig og Forsvaret skal følge disse sakene tett, og kommer det ny og relevant informasjon, så skal vi gå ut med det. Robert Mood, takk for at du kom hit. Forsvarsministeren varsler ytterligere tiltak for å avklare om norske FN-soldater har blitt utsatt for stråling i utenlandstjeneste. I dag møtte forsvarsministeren representanter for Forsvaret for å diskutere denne saken. Flere har kontaktet Forsvaret etter NRKs reportasjer. Du må sitte her i sofaen. En småbarnsfar på Kongsberg og tidligere FN-soldat. Også han fikk en hjernesvulst legene ikke kan forklare. En veldig sjelden diagnose som jeg har fått, og den er ikke vanlig å få før du er i 50-60 år. Førre veke fortalte NRK om flere FN-soldater som fikk hjernesvulst. De skal Forsvaret kartlegge om det er en sammenheng mellom sykdommen og tjenester. Selv tenkte han aldri på denne sammenhengen, og har meldt fra i håp om å få et svar. Stråling var jeg egentlig ikke så bekymret for. Men den gangen så visste ikke jeg noe om utarmet uran. Jeg visste ikke at det var brukt i Kosovo. Og i den grad det er brukt i det området norske styrker har operert, det vet jeg heller ikke den dag i dag. Utarmet uran ble brukt i bomber i Kosovo. Og kan ifølge fagfolk etterlate seg radioaktivt giftig støv. Norske soldater ved en utbomba bunkers. De forteller selv at de ikke brukte verneutstyr mot radioaktive stråler. Kanadiske styrker trakk seg ut av området grunnet helserisiko, og det var også sterk forurening i området. Og håper jeg den virkelig graver seg litt ned i sakene og prøver å finne ut om de kan påvise om det har noe sammenheng med Kosovo å gjøre, eller ikke. Hallo, hallo. Ja, hei, velkommen. En forsvarsminister som vil komme til bunnsi om Kosovo-veteraner har blitt syke som følge av tjenesten. Og et forsvar som nå skal kryssjekke veteraner opp mot helseregistret med en tidsfrist. Nå har det blitt reist spørsmål om det er flere krefttilfeller blant Kosovo-veteraner enn befolkningen for øvrig. Det er viktig å få undersøkt om det er tilfellet. Og den første undersøkelsen, den håper vi da å få klar om 3 måneder. Forsvarstoppene lover å gjøre hva de kan for å avdekke eventuelle sammenhenger. Men står fast ved at de ikke feilvurderte risikoen. Etter min oppfatning så var det gjort en god nok risikovurdering. Og var deres vurderinger og tilrådninger knyttet til helserisiko for soldater god nok? Ja, på det tidspunktet så mener jeg at de var gode nok. Om 3 måneder får hun flere svar, og mer omfattende kartlegging er også på gang. Det dreier seg om en kartlegging av stridsrelaterte hendelser eller miljøpåvirkning som soldater i felt kan ha vært utsatt for, som også går tilbake i tid, nettopp for å samle alle data som kan ha påvirkning på soldatenes helse. Emil, kan du sette på de? Kanskje får han vite hva som gjorde han syk, kanskje ikke.
Men aller viktigast er det å nyte hverdagen, for kreften er uhelbredelig og vil blusse opp igjen en gang i framtida. Så har jeg vært gjennom dette en gang før nå, det har gått bra, så da satser jeg på at det går bra neste gang også. Det har gått to veker siden den tidligere NATO-soldaten Hans Bjarne reiste et stort spørsmål. Har soldater som tjenestegjorde i Kosovo blitt syke av stråling? Det fikk større følger enn han selv hadde trodd. Hei. Hei. Jeg må si takk for sist. Takk for sist, ja. Jeg husker nemlig ansiktet ditt veldig godt når jeg så bildet av det. Ja, takk for det. To veteraner som møtes igjen etter 10 år. Den ene har fått kontor her på Akershus festning. Den andre trodde han var ferdig med forsvaret. Han tok feil. Historien til Hans Bjarne er jo uttrykk for at det kanskje er noe vi bør se nærmere på rundt tjenestegjøring på Balkan enn det vi har gjort til nå. Derfor er det viktig for meg å høre den historien fra han personlig. To veker har gått siden Hans Bjarne fanget forsvaret sin merksemd. NATO-soldaten som fikk hjernesvulst og reiste spørsmålet om stråleskader i Kosovo. Historia til dykkerinstruktøren i Bergen viste seg å ikke være unik. Plutselig meldde flere tidligere soldater fra om liknande sykdom. Veldig sjelden diagnose som jeg har fått. Den er ikke vanlig å få før du er i 50-60 år. I Årdal fikk ei mor ei ekkel magekjensle. Vart sonen hennar som døde av hjernesvulst sjuk i utenlandstjeneste. Men en gang så tenkte jeg på han Geir. Og jeg også har tenkt på stråling. Er det en sammenheng? Forsvarsministeren sier hun vil snu alle steiner. Nå har det blitt reist spørsmål om det er flere krefttilfeller blant Kosovo-veteraner enn befolkningen for øvrig. Det er viktig å få undersøkt om det er tilfellet. Og den første undersøkelsen, den håper vi da å få klar om 3 måneder. En omfattende og grundig undersøking, mye på grunn av en dykkerinstruktør som turte å stille spørsmål og turte å kreve svar. Så her har Hans Bjarne med sin historie oppnådd konkrete resultater som kommer til å komme veteranene til gode. Ja, hovedpersonen Hans Bjarne, han var på besøk hos oss her tidligere i dag. Han gleder seg over at saken hans omsider nå blir tatt på alvor. Det er jo veldig kjekt å se og få bekreftelse fra høyeste hold at dette faktisk har gitt resultater. Ja, hva tenker du om alt det som har skjedd etter du sto frem på TV med historien din? Jeg synes det er betenkelig og synd at det må gå så høyt opp i media for at vi enkeltpersoner skal bli tatt alvorlig. Men jeg setter også pris på at det har blitt resultater av dette. Mm. For da har det jo virkelig blitt. Det har det, absolutt. Det synes helt klart at de tar denne saken alvorlig. Mm. Men du, er du overrasket over at så mange andre veteraner har meldt seg med de samme symptomene? Det er jeg, absolutt. Det er veldig negativt, synes jeg, for sakens del, sakens art, at det viser seg at flere av mine gamle kolleger har fått den samme sykdommen, samme symptomene, og det er ikke bra. Men hva tenkte du i forkant av dette her, når du gikk og grublet på hva som var galt? Nei, jeg ønsket å få et svar på hva jeg kunne ha vært utsatt for. Og vendingen denne saken har tatt med overeksponering av stråling og så videre, det hadde jeg ikke forventet i det hele tatt. Og i hvert fall ikke at flere soldater har stått frem med det samme. Mm. Men nå har jo forsvarsministeren sagt at hun vil ha en full gjennomgang av dette her. Har du oppnådd det du ville? Jeg ønsket bare et svar på stråledataene, og det var ikke dette jeg sto frem med denne saken om i det hele tatt. Så resultatet har overgått all forventning. Så du er nærmest overveldet over resultatet? Absolutt, men det er jo veldig bra at det nå blir tatt tak i, for det er jo tydeligvis et system som er satt i sving nå, som ikke har vært på plass før. Mm. Det er bra. Men du har jo med din historie i forhold til forsvaret, sant? Du har prøvd flere ganger å få svar på dette her, og du har ikke blitt hørt. Har du nå full tillit til at dette kommer til å bli gjennomgått i sin fulle bredde? Jeg håper det,
men jeg er spent på resultatet og se hvem som har kommet frem til resultatet. Så ja, hva legger du i det du sier nå? Nei, det har brukt lang tid på å svare, og jeg kommer til å lese rapporten nøye med hva de enten bekrefter eller avfeier dette med. Mm. Med litt kritisk, ekstra kritisk blikk? Absolutt. De sier de skal ta tak i saken nå, men de har ikke gjort det før, så derfor blir det spennende å se.